So what, we get drunk. So what, we smoke weed. Vi har snakket sugt bjørn for en cola. Du, ja. Du kunne gjort det på 400 likes. Vet du, jeg har gjort det. Ha, ha. Har du noen spesifikke eksempler på hva dere har gjort I revyen? Sigpause. Holdt stemningen på topp. Du har ikke vært der igjen. Ja, vært der. Nei, og der. Stemningen på topp fordi jeg ikke her, liksom. Ja, det det jeg mente. Folk å le hele tiden av stemningen, som veldig morsomt. That's how it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck. And I'm young and wild. You gotta let it free. What? I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it. Roll joints bigger than King Kong's fingers and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray. You know what? It's like I'm 17 again, peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my god. Ja, F gjort noe annet, eller? Ja, vi har masse. Ja, hvordan blir det med premierefest og sånt da? Det kommer til å bli slaget. Men premieren I morgen. Ja. Hvor festen? Nei, den kommer. Det overraskelse. Nei, det surprise party. Mm. Ikke nå lenger, da. Nei. Nei. Nei, det overraskelse for oss også, vi har telt ingenting. Vi har vært så aktive med å jobbe nede. Vi har jobbet veldig mye nede, og mye. Jeg har vært der mye. Jeg trodde du var I Sverige. Nei, Petter har vært der. Jobbe på internet.